Jeg tenker jo at kanskje FN har gått av å få inn en fra Saudi-Arabia for å få litt sånn, det jo en tungrodd organisasjon, ikke sant? Så man kan få litt sånn fortgang i, de vet å gjøre ting effektivt. At, ikke sant? Stjeler du, så kapper vi av deg begge armene. Da stjeler du ikke mer. Så, ikke sant? Altså, bryter du menneskerettighetene, da knuser vi kneskålene dine. Da gjør du ikke det mer. Kjører på bilfri dag, kapper ja, begge hendene. Begge hendene. Sånn, da får du ikke. Jeg tenker inn i Sørkedalen, da, bare sånn, der burde man gått litt mer Saudi til verks på de der som går med rulleski i veibanen når jeg skal hjem fra jobb. De skulle ha kappet av begge beina. Eller har jo de som danser disco som det så ut som du egentlig drev med der. Nei, men altså, ja, du kunne kappet staven i hvert fall, da, så det måtte se litt sånn teit ut når de løp. Men det har jo gått veldig feil vei i Saudi-Arabia. Ja.